that you ready. Cause I can see it in your eyes, you're in the right place. Now so come on with the funk, you be willing. You know. Yo lads, hva skjer? Velkommen tilbake til Bedwars Top Place of the Week, uke nummer 14, her på min kanal. Og jeg må beklage for at det har vært en god stund siden dette har kommet, men jeg er selvfølgelig mitt beste på å holde oppe. Jeg er avhengig av at dere sender meg klipp, så hvis du ikke har gjort det enda, så må du huske å sende klipp til den mailen som kommer opp og kommer her nå. Det er da nylig top5alfakrøllhotmail.com, helst YouTube-video, link-klipps, det kan også ta også download-files. Men jeg er avhengig av at dere gjør det, så vær sånn, folkens, spill på Pia, skaff noen klipps og kom med på scenen og vinne en gratis shoutout. Ellers, folkens, så må du huske å abonnere som alltid. Jeg har vært utrolig kult, så jeg tror det er stor pris hvis vi nærmer oss nå 8000 subs, så at dere gjør det. Del kanalen videre og så mye mer. Jeg har også sosiale medier, gjerne følg meg rundt på mine sosiale medier. Det er da nydelig, også, kjæresten min sosiale medier som er da Silis. Så hvis du ikke har gjort det, følg oss hvis du har lyst til å ta del i vårt eget liv. Og jeg må nok så beklage utrolig mye fordi den 24-timesstreamen som jeg lovte dere kan ikke komme nå, men jeg skal prøve å pushe den opp en annen dag. Hvorfor jeg ikke kan gjøre det her er fordi jeg har veldig lite motivasjon til å holde på med meg, men jeg skal prøve mitt beste for å finne en dag jeg kan ha den 24-timesstreamen for dere. Helt snart er det dårlig vær ute. Ellers, folkens, så håper jeg dere alle har en veldig riktig god, fin dag. Det er masse rare ord. En riktig god dag videre, så ser dere i videoen, folkens. Peace out. Og hvis du ikke har gjort det enda, trykk den like-button. Hadde vi nådd 500 likes denne videoen her, så hadde det gitt meg utrolig stor motivasjon, og jeg trenger det for å holde på videre her. Jeg trenger litt motivasjon og like, og det å vite at dere liker det jeg holder på med, gjør meg glad og får lyst til at jeg skal pushe ut enda mer for dere. Og så skal vi også få gode topp 5 som kommer ut på lørdag. Så ses vi, folkens. Peace. Kommer som 5 uker på Grønnskjøsken med en utrolig fanboy base av deilig og nylig. En utrolig bra kombo av Vifra, så gratulerer med topp 5. Kommer som en 4 denne uka, faktisk, så har vi Avelion med et utrolig bra spill her på frontline, hvor nå teammateen dropper ned. Teammateen får bedden, heldigvis av Avelion, så jeg gjør det mye lettere for han. Han blir delen av, prøver nå å hoppe ned på motstandene for å knocke han ut. Han feiler på de knockene, kommer seg fort opp igjen på toppen for å få en nytt advantage opp mot motstandene. Får deretter knocke opp på motstandene, får han litt mer knocke på han. Deretter blir han pushet bakfra, og nå går jeg over til side. Får drept første motstander, før han nå må tørre dem fort rundt, og får en utrolig nice combo på neste motstander, og vinner gamet. Utrolig bra spill. Som i 3 uka, folkens, så har vi Hemmelen med et utrolig bra spill her på frontline, hvor han nå går for å pushe motstandere. Han blir skutt på, han vurderer derfor å blokke seg inn igjen. Han trekker seg tilbake, han har allerede gått ned 5 hjerter, hvor nå første motstander pusher på han. Han gjør noe utrolig bra, han får knocka ned første motstander, uten å ta noe damage foran den første motstander. Venter han, ser Bowen pushe oppover. Utrolig nok nå så ser ikke Bowen hva han gjør. Hemmelen kommer seg faktisk hele veien bort til bedden, og får mine opp bedden. Akkurat der foran bedden, hvor han nå vil gå for å pushe de andre motstanderne. Han får et enkelt kris med en motstander, følger ikke helt med. Får knocka han rett ut deretter, Hemmelen går nedover, tar de to neste motstanderne. Får begge to ut, og til slutt vinner han hele gamet, og utrolig bra spilt. Som nummer 3 har vi ISO. Nummer 2! Nummer 3! Fortsett, la det gå! Fortsett! Fortsett å kommentere! Så har vi ISO, og han får ut en stack av 4. Og, nei, 2 stack av 4. Og plutselig blir han angrepet av en rød bak seg. Nei, han tok han også. Nei, men han kommer nå. Ok, han går bortover mot basen til blå, og han står der en god stund. Vi kjører oppover, får ut en no armor, og og får senga mot en person som står av på. Veldig bra spilt. Han kobbebe ned på 134 frontline. MC North Paper, så det er nå. Så vi tar og dreper
Så drepte han en til! Så drepte han en til! Så drepte han en til! Og så drepte han en til! Og så drepte han en til! Og så en til! Og så en til! Nei! Han går ikke an! Han drepte to personer! Tuffa! Tusen takk for at jeg har sagt på! Gratulerer med førsteplassen! Woho! Og det var alt vi hadde for denne uka, folkens, denne lille special week. Vi hadde nå to gjester opptreden, ikke at det var så bra, men vi gir dem en stor applaus for det de gjorde. Og folkens, hvis du mener du er bedre enn det, hvis du mener at du har et bedre klipp, så må du huske å sende klippet til den mer skruppelige skjermen. Nå, det er da nylig topp 5, alfakurhotmail.com, hotmail.com for å delta på neste ukes topp 5 of the week. Ellers, folkens, håper jeg dere kan slekke på en like, at du tror kanskje vi skal nå 500 likes med denne videoen her, eller denne episoden her, altså 5, så ser dere neste gang, folkens, og ha en riktig god dag videre, så snakkes vi. Peace out.